Nå skal det handle om trafikkproblemer og ikke traffickingproblemer som du hadde håpet på, Egil. Hadde du det? Ja. Ok, se her. Dette et ganske vanlig syn i mange byer. Dette skjer i London, det skjer i Oslo, og det skjer i Trondheim. To busser som kjører samme rute ender opp med å kjøre rett inntil hverandre. Dette kalles for bussklumping og et stort problem i transportsektoren. Hvorfor skjer dette? Det kommet for mye midler til kollektivselskapene, så de har busser som går absolutt hele tiden. Men det må sies at dette en veldig sånn Oslo-sentrert oppgave, for de fleste steder i landet så står man og venter på en buss, og så bare kommer det ikke noen buss. Nei, for det bare morgen og kveld. Ja, og den går to ganger i døgnet eller noe sånt. Ja. Men jeg tror at, altså det skjer jo ofte, men det kan jo være et eller annet på at noen har hoppet inn i bussen og sagt sånn, follow that bus! Og så liksom kjører de, ligger tett opp til, ser litt skummel ut. Så hvis du ser nøyre etter, så vil du se at det en som står i en eller annen forhold. Altså, bussklumping oppstår av følgende grunn. Det som sinker en buss, det antall passasjerer som går av og på. Så hvis en buss først har blitt litt forsinket, så vil det stå flere passasjerer enn vanlig og vente på busshållplassen. Og når de går på bussen, så blir da denne bussen enda mer forsinket, men bussen som kommer bak vil da plukke opp færre passasjerer enn vanlig, bruke kortere tid og tar da til slutt igjen bussen foran. Dermed blir det en klump. Det er ikke så bra det hadde vært med buss hvis ikke det hadde vært for passasjerene. Fantastisk. Tror du ikke sjåførene drømmer om det? Men nå må det handle om trafikken her. I 2015 ble det ene løpet i Smestadtunnelen i Oslo stengt, sånn at to felt i hver kjøreretning ble til ett felt i hver kjøreretning. Dette en veldig trafikert vei, og veivesenet advarte. Strekningen Sinsen til Smestad, som i rushtiden vanligvis tar 25 minutter, nå ville kunne ta 4 timer. Helt forferdelig. Men så skjedde noe. Det ble ikke noe mer kø. Og det var ikke fordi det var færre biler som kjørte, nei, det var like mange biler som passerte i timen som før, 2800, og forskerne klødde seg i hodet. Hvorfor ble det ikke kø, og hva løsningen på dette mysteriet? Hvorfor ble det ikke kø dette her? For alle bare sneik, tenker jeg, at man var mer god til å snike forbi hverandre, tror du ikke det? Frekkasskjøring? Ja, det tenker jeg. Ja, du er inne Bruker på noe. Skulderen liksom litt sånn, ja, forbi det ikke så farlig. Mer sånn italiensk kjørestil. Ja, sånn tror jeg det var at det fløt mer på det viset. Nei, sånn, folk holdt seg til de reglene. Og gjorde de det? Er du sikker på det? Torbjørn, hva kan være grunnen til at det plutselig glir like godt? Ja, at det, og det like mange biler? Ja! Det like mange biler, og så går det like bra. Ja! Og så blir det ikke kø. Nei! Men det... Men, ok, da... Du utsetter å svare på det, bare gjenta det jeg sier. Ja, folk kjørte fortere. Enda fortere? Ja. Ja, men kanskje de kjørte tettere da, eller noe sånt? Ja, hvorfor skulle de kjøre tettere? Det så nært. Fordi at... De ble mer hasardiøse. De var så vant til å bli avbrutt av andre. De kjørte, la seg rett opp i ræva på den foran, og så kjørte de dritfort, og så bare måker igjennom tunnelen. Satte de ned fartsgrensa eller noe sånt? Ja, det ble ikke kø, fordi fartsgrensen ble satt ned fra 70 km i timen til 50 km i timen. Ja, det må være omvendt. Og da turte de å kjøre nærme. Mm. Det helt riktig. Da det var 70, så holdt bilene litt under 3 sekunder avstand til hverandre, og så kjørte de 70, så 1001, 1002, 1003. Men da det ble 50, begynte bilene å kjøre tettere, bare 1,3 sekunders avstand. Dermed kom det like mange biler gjennom i timen i ett felt som de gjorde før i to felt. Vet du hva? Det helt riktig. Bra, Torbjørn. Ah. Selv om du var inntil det. Altså, mye av køproblemene i rushtiden kunne vært løst hvis man hadde variable fartsgrenser, og da satte ned farten fra 80 km i timen til 60 om morgenen, om ettermiddagen. Så hvorfor gjør man ikke det? Hvorfor gjør man ikke dette? Det blir jo veldig kostbart hvis man skal ha folk som skal ut og sette opp nye skilt hver eneste dag. Det lysskilt da, Egil. Ja, det blir ikke noe billigere å sette ut det at det lysskilt. De må koble til strøm, og det jo trekke ledning. Ja, så går strømmen, og så har du det gående, og da det sånn, ja, det pleier 80. Jeg vet ikke hva det det står ikke noe skilt der, hvor lyset har gått. Man kanskje, ikke sant? Og så det sånn, bare kjør på 80. Men jeg tenker sånn, altså miljøfartsgrense, det jo ikke, det litt... Det fartsgrensens King Ralph. Jeg vet ikke om du husker den filmen, der, sånn, hvor alle i den engelske kongefamilien dør, og så det en kraftig amerikaner som blir konge. Ja, for han eneste arving. Ja, ja. Det ikke ordentlig konge, vet du. Det bare tull. Og sånn miljøfartsgrense også. Det jo ikke en fartsgrense. Du kan ikke få bot for å bryte miljøfartsgrense. Nei, du kan vel ikke det? Kan man ikke det? Eller jeg skal aldri! Ja, riktig å vite. Dere faktisk inne på noe. Problemet at norske sjåfører ikke respekterer variable fartsgrenser. Hvis folk har sett at det står 80 på et skilt om dagen, og det plutselig står 60 om ettermiddagen, så tenker de fleste sånn, hæ?
Det er egentlig 80 her, det tenker jeg ikke. I England og Sverige så har man fått det til å funke, de er mer, følger reglene mer, ja. Men her har man ikke. Så, ja, vet du hva, Torbjørn, du var faktisk, du sa det riktig, du kjente på folkeskilla der, det gir deg et poeng, faktisk. Fordi du var så... Ja. Det oppstår køer hele tiden på de fleste veier. Hvilken feil er det folk gjør når de kjører bil, som fører til at det blir mer kø? De kjører ikke fort nok, eller sakte nok, eller tett nok. Var det de tre tingene? Hvis de ikke riser og sjekker mobilen og røyker og hører på ja, musikk ja. Samtidig som... Surrer inn i bilen, nei. Det er deilig å sende tekstmeldinger. Og kjefter på barna i baksetet. Ja, det er det. Ja. Slår sånn... Ja, ja, ja. Og da kan ikke ligge i 110 da, vet du. Nei, nei altså, det er en feil sjåførene gjør. Ja. Men kø, forskning viser at kø skyldes tante Magda. Er det sant? Og onkel Edgar og sånn. Ja, men er det ikke det? Kjører bare sakte. Jeg bare fant på det med forskning viser, altså. Men hva er det som er kjent? Ja, men er det ikke fordi at det er sånn folk treige sjåfører ute da? Så du slipper til sånn. Det er en konkret ting de gjør. De kjører ikke av. De kjører ikke av veien. Nei, altså, de blir igjen på veien, for at det er masse biler på veien. Men de gamle kjører av veien hele tiden. De ser jo nesten ikke på veien her. Ja, ikke kjøre av sånn, ikke kjøre i grøfta, men de må kjøre av på en avkjørsel, så de også parkerer bilen. Flytte seg. Ja, kommer frem. Altså, den vanligste køskapende feilen folk gjør, er ikke å følge på. Ja. Se på dette her. Noen sjåfører, se i venstre fil her, så ser vi det, i alle venstre fil, så ser vi at det kommer en hvit bil, og det er lang avstand mellom den bilen foran. Man må følge mer på, ikke holde igjen og lage sånn luke. Der kan man ofte se politiet stå i påskretrafikken. Mm. Så står de sånn, står de sette? Kom igjen nå! Ja. Følg på! Ja. Følg på! Aggressivt. Ja, men de må gjøre en gestus. Ja. Ja. Ok, dere har kanskje opplevd følgende. Du kjører på en vei med fartsgrense 80, og foran deg så ligger det en bil som ligger bare i 70. Mm. Veldig irriterende, du blir stadig mer utålmodig, men endelig foran deg så blir det to felt. Og det varer ikke så lenge, det var et par hundre meter med to felt, men i det blir to felt, så gasser den 70-bilen på. Plutselig begynner du å kjøre i over 80, og for å rekke å komme forbi, må du legge deg i over 100, og det rekker du ikke, og da kommer deg ikke forbi den andre bilen, og så blir det ett felt igjen, og da legger den seg tilbake i 70 igjen. Har du lagt meg til dette her? Ja, ja. Hvorfor skjer dette? Det er bare for å plage oss. Det er bare for å kødde oss, altså. Men det er kanskje også et sånn type maskulint instinkt, vet du. Hos andre sjåfører, han skal faen ikke la han kjøre forbi meg, liksom. Ja, for da taper du, liksom, ja. Ja, da taper du, ja. Og så terger først, og så... Ja, det er faktisk en litt søtere forklaring enn det. Ja, det er en som er opptatt av trafikksikkerhet. Mm. Det er jo ikke, selv om det er 80-grense, så er det jo ikke et krav om at du kjører i 80. Det er jo en maksgrense. Det er mange som kjører for fort. Så ja, men du kan få bot for å kjøre for sakte også, egentlig. Ja, men da skal du ikke kjøre bare 70-80-grensen. Da skal du jo kjøre kjempelangsomt. Jeg synes dette er kjempebra. Dette er tiltak for å få ned skadene i trafikken. Jeg er en som ofte kjører i 70 og gasser på, så folk ikke kan kjøre forbi. Altså, men du oppfatter fartsgrensen som sånn, altså du kan kjøre 80 her, men det er crazy mye, det er maks. Det er under ekstreme forhold. Det er hvis det er strålende sol, det er tørre veier, det er ingen andre biler ute, du er i god form, har ikke drukket all verden. Da... Ja, grunnen til at dette skjer er at veldig mange sjåfører, og dette har psykologiske studier vist, mange sjåfører er veldig vare på veiens bredde. Hvis for eksempel veien smaler litt på grunn av en bro, så senker mange hastigheten. Så det som skjer med sjåføren foran deg, er at først så føler de, jeg kan ikke kjøre i 80, det er for smalt. Men så med to felt, så kommer de, oi, her ble det god plass, masse rom. Vum! Og da rekker ikke du, kommer helt forbi, vum! Og så, nå blir det smalt igjen, jeg legger meg i 70 igjen. Ja. Sånn, det er det som skjer, det er psykologi. Så det er ikke bøller. Nei. Det er folk som er litt usikre å redde. Men jeg er han i den gula, altså, og det er like før jeg kjører rett inn i rumpa på han rød. Ikke sant? Og det er han gula, sånn ja. Og boom, prøver å dytte den av veien, altså. Det er like før.